er du vil rive med siden? Hva skjedde der? Jeg hoppet opp på han. Du s... Fucking... No, don't come this way. He actually managed to get the ball. That's impressive. Oh, still alive though. Didn't hit you once though. I'm in B. I'm don't race it, but Black Knot got off. Run! Han trenger å treffe meg en gang, hopper jeg feil. Har du tid? Ha bomba ut, ha bomba ut. No! Fuck, jeg rekker ikke å hoppe meg. Ja! Oh my god, du vant runden, what?